Konflikten i Syria startet i 2011, da den arabiske våren kom til Syria. Året etter ble det til en borgerkrig, da Assad-regimet fryktet at opprørerne i Syria skulle bli anerkjent som de nye myndighetene i Syria. Mange vestlige land og arabiske land anerkjente da opposisjonens egen bevegelse som satt i Tyrkia, Nasjonalkoalisjonen, som representanter for det syriske folk. Assad svarte med å gjøre to ting. Han trakk seg tilbake fra kurdiske områder for å splitte araberne og kurderne. Og så slapp han ut jihadister fra sine egne fengsler og trakk seg tilbake fra grenseområdene mot Irak, som la veien åpen for irakiske IS inn i Syria. Samtidig så bombet Assad opprørskontrollerte områder for å gjøre det umulig å bygge nye myndigheter der. I 2013 så rammet et stort kjemivåpenangrep Damaskus, men ingen kom inn for å redde syrerne. Da skjønte syrerne selv, og landene rundt, at ingen kom til å bryte inn for å avgjøre den syriske borgerkrigen. Og da ble Syria til en krig også for omkringliggende land som slåss mot sine rivaler i Syria. Det neste året kom IS også på banen for fullt, og i løpet av et år hadde de erklært et kalifat i Øst-Syria med byen Raqqa i Syria som hovedstad. De neste årene har IS fått anledning til å fortsatt være i Syria fordi det er uenighet mellom omkringliggende land hvem som skal gå inn og erobre land fra IS. Borgerkrigen har fortsatt, og i 2015 holdt Assad på å falle. Da dro Assad til Moskva og fikk hjelp av Russland til å gjenerobre sentrale deler av Syria. I praksis gjorde det at Assad-regimet og russerne lå i en slags direkte krig med tyrkisk støttede grupper det neste året. Og faren for at Syria-konflikten skulle bli en regional konflikt var veldig stor. Sommeren 2016 besluttet Tyrkia å endre sitt forhold til Russland. Det hadde to konsekvenser. For det første så tapte den moderate opposisjonen i Syria som Tyrkia hadde støttet sin viktigste by, Aleppo, i løpet av høsten. For det andre kunne Tyrkia gå inn på syrisk jord med russisk aksept for å være med på å forme hva som skulle skje når IS ble drevet tilbake. I januar 2017 så har man en våpenhvile som er fremforhandlet mellom Russland, Iran og Tyrkia, og de partene de støtter i Syria. Men det er noen som mangler. Det er Saudi-Arabia og Gulfstatene, amerikanerne og europeerne. De er ikke med på den våpenhvilen som nå er fremforhandlet.